Hei, vet du hvordan du tar skjermbildet på iOS-devicer? Det skal jeg vise deg i denne filmen. Her har jeg en iPad av litt nyere dato. Oppe på toppen så har man en power-knapp. Og på andre siden, ved siden av kamera, så har man pluss-minus i forhold til lyd. Altså når du sitter forfra, så blir det oppe i venstre hjørne. Hvis du tar og trykker inn pluss-knappen på lyden, samtidig som power-knappen, så tar man et bilde, og så blir den lagret på bilderullen. Her har jeg en iPhone av nyere dato. Den har også en pluss-tast borte til venstre på telefonen, og på høyre side så har den en av- og på-knapp som gjør andre ting også. Hvis jeg trykker på disse to samtidig, så tar jeg også et bilde av skjermen på denne, og den legger seg også i bilderullen. Hvis du har en iPhone av litt eldre dato, som har en knapp nede i midten, så har den også en power-knapp oppe på toppen. Og det du gjør da, er at du trykker inn power-knappen og knappen nede i midten på skjermen samtidig, og den vil ta skjermbildet.